Hovgrenna i Skjelstadmarka. Ei bygd på nordsida av Stjørdalsdalføret med omkring 1000 mennesker. Her lever folk for det meste av jord- og skogbruk. Og på en fin sommerdag er Hovgrenna en idyll. Men mye av bygda ligger på leire som havet la igjen for tusener av år siden. Og når høstregnet siler ned, så blir leira ustabil, slik som høsten 1962. Da gikk det ras i Hovgrenna. Sommeren var regnet og bløt og kald, uten det der kommer vi da. Og høsten var jo det også. Mykje nedbør? Ja, det var mykje nedbør. Det var målestasjon i Elmona, og det var 100 mm på 9 dager. Straks tider altså. Så det var ganske mye. Og gjennom området rinner Hovbekken, som senere munner ut i Gråelva. En elv som har fått navnet etter fargen på vattnet. Vi var da tre kamerater som var på tur borti Lundbekken for å se etter fiskeoppgangen. Når vi kom ned til bekken, så vi jo det at her har demt seg opp med jordmassa, og bekken var begynt å demte opp. Og det var en sånn underlig dur, liksom med doseskjær som gikk i stein, jordmassa. Og trodde jo kanskje det at det var en sånn planeringsjobb på gang også, men vi kunne ikke høre noe doserdur eller noe sånt, så det virket litt sånn forunderlig. Aksel Reberg har gården sin rett opp for rasstedet, og han husker godt den dramatiske fredagskvelden i september i 1962. Klokka var 10:50. Hør nyheten, slå på radioen, skulle høre nyheten. Så fikk vi høre, ja, mye rare lyder, kauk, og vi sprang ut. Vi sprang ut ned fra stuggen og ned på bakken her der vi står nå, og det kom ned gården hans Arne Reberg. Huset bare datt ned, så vi gikk rett ut gjennom veggen og ute i hagen. Såg de hele tatt noen ting? Nei, ikke det jeg husker på, men det var jo ikke mørkt ennå da, men nei, jeg vet ikke. Vi så noe. Vi bare hørte at uthuset ramlet ned, og da for stuggen etterpå. Forstod de hva som skjedde? Nei. Hva de tenkte da? Jeg kommer og sa til pappa at nå ramler uthuset ned. Han lå på divan og kvila i mellom nyhetene og værmeldinga i den tida. Og da for stugg. Jeg vaknet med bulder og bråk. Mm. Og så var det glassrammer som for rundt meg, og likens brente jeg meg nå. Det var sikkert muren som ramlet ned, for vi hadde tenkt opp, så det brant i muren. Det brant i ovnen. Hvordan kom du da ut? Nei, det vet jeg ikke, men jeg for da antallet ut gjennom enten vinduet eller om det var veggen som restes opp, det vet jeg ikke. For da hadde jeg vært noe varig nyvannig om Arne ut da. For det var noe såpass løst enn at jeg så dem. Vi skjønte jo at dette var noe gærlig i og med at det hadde demmet seg opp sånn. Og det var mye løsmassa der, så vi begynte å gikk litt opp ifra bekken. Og i det så vi at lysene da, på Rebergården forsvant. Og det tog jo ikke mange minutter etter det igjen, så vi at hele gården forsvant. Det var rop, ja. Altså det var en knittring. Etterpå nå så forstått det sånn som at det var huset som ble brytt i synd, ja. Og så var det lysglimt. Og det var vel høgspentlina, det går jo i 60 000 volts lin over hen, over til åsen. Så den gikk, det brann ble i synd, inntil at sikringene gikk da. I det vi sprang oppover jordene der, så strammet jo høgspentlinja seg og gikk tvers av og falt ned alt med oss, og det var ildmørje uten like bort på jordet her. Og vi sprang jo da mot nærmeste gården oppover da, Lundgården da. Og så skulle jeg springe ut i nabogården da, og få med naboene. Og far min, han begynte å gikk nedover. Og jeg var inn til en Harald Hoven da,
litt på dæra og sa om han kunne bli med, for det er sikkert noe som står på ned på sånn Arne. Og ja, jeg skal få med han andre naboen, han Petter også, sa han Harald. Og jeg sprang jo over henne da, og nådde jeg til faren min nede i vegen her. Så sa han til meg, jeg tror det ras, jeg sa. Vi må passe oss. Så tog vi kuten og sprang begge to da, over dalen og opp bakken på andre skya, og opp til gårdsveien hans Arne. Og kom inn på, og det var mørkt. Og ikke noe månedskjenn da, så til og for kvelden altså. Og vi kom fram til der huset skal være, og der var det ikke hus. Huset var bort. Det var et rart øyeblikk altså. Og vi sto der, og så hørte vi kauka at de ropa til Arne. Han hoja! Og vi fikk noen svar, vet du, for det var noen folk på begge siden, så vi hørte dem nå. Men vi så dem nå ikke, og om vi så dem, så var de plutselig bort. For det var noe vi som seglet da. Så ropte de hjelp, gjorde vi igjen. Hva sa folk når de svarte? Jeg vet ikke. Om vi fikk, hvilket svaret vi fikk, det vet jeg ikke om vi hørte det da. For det var sånn bulder og bråk at det nødte ikke å høre det vi fikk det svaret da. Var det noen gang fare for at de skulle bli treffet av alle de treene som velte? Nei, det vil jeg ikke tro. Men det seglet noen veldig store tre forbi oss, men ikke at de så ut som de skulle komme og ta terva, men det var noe så mye bølger til dem. Lærebølger. Så det var ikke noe sånn trivelig reise akkurat, nei. Hva tenkte de egentlig når de seglet nedover dalen på en måte enn deg? Du, jeg vet ikke om de tenkte i det hele tatt. Jeg tror ikke vi vann det, eller vi har som vi andre har tenkt om at vi tenkte litt på det, men innerst inne så kanskje vi trodde at vi kom ikke i landet. Så kom det, så vi bylyset som kom nedover veien her. Og det var en Harald Hoven som kom der, og naboen. Men så når han kom i stykken her, så kom de på helt feil plass, lysene. Og far min han sier det at det er tullkjøring den driver med, kjører de ikke etter veien. Og akkurat i det øyeblikket de har kommet ned om berget, så hadde det gått et nytt ras. Så de var tatt altså, av veien altså, borte med på raset. Alt rest for dem. Og etterpå da, så ble det et stup der, på mellom 20 og 30 meter. Så det var et under at de berget livet da. For hadde virri, de kom litt senere da, så hadde de jo kjørt seg rett nedi. Stupet da, vet du. De kom seg ut av bilen? De kom seg ut av bilen, og de køka, dem også. Og han Harald Hoven, han køka om vi skulle hatt noe tøg, sånn! Og det var for 300 meter da, men det var jo mørkt. Så det at, det var ikke så godt å forstå det da. Og da seglet de jo begge der toene da, to laja da, nedover da. Og da så vi den lysene som kom av andre veier da, og det var vel Harald og Petter da. Men akkurat når vi holdt på å kikke på de lysene og sa at nå vi er løst av bilom, da ble det noe mørkt da. Og da seglet vi en god del, eller i hvert fall var det noe rammel, og vi flyttet noe veldig mye på oss. Da vet jeg ikke om vi forstod at det var vi som flyttet, men vi så at skogen flyttet seg. Og så kom løset av flomlyset og kjerka bort, og da ble det noe mørkt, og etter den tida gikk det ikke annet så mye, men vi flyttet noe i hvert fall på oss. For det kjente vi noe på den tervin vi sto på da. Ja, hva sto de på? Vi sto noe på et her, og sånn vann, vet jeg ikke. Et par meter i fikkene, kanskje. Ja. Det var ikke mer, nei. Og der sto vi oppe i lite lautre, da. Som vi holdt oss til, fast til. Og vi for noe litt i alt og frem hele dalen gjennom, da vi var noe veldig. En gang på en sida og en gang på andre sida, ikke jeg kan skjønne, da. Men det var noe smert at vi så noe ting. Hvordan greide de å holde dere på den lille tørva? Nei, var det nok i Narnes, så har vi noe vel lagt ut i vi, da. Men han måtte noe blodholde oss han da, for at ikke vi skulle legge det, for vi ville nå bare gå og prøve å komme, for vi så noe tre som seglet forbi, at de hadde gått an å komme dit. Men det hadde sikkert ikke gjort, for det var noe bare leirsuppa vi stod på. Men han holdt noe til oss da, så vi var noe blå på han, men da vi kom i land. Kona si på ei side, fortalte han, og har dettera på andre sida, på Johanne. Og han blåholdt dem, så de ikke skulle sprenge til å sprenge i land, for det har vi den visse død. Ja, av dem. Og de forsvant noe mer i minnet enn igjennom det da, begge de to laget. Så begynte vi å tenke litt på oss selv da, det var jo fryktelig farlig å være der. For, og da fant vi oss nå, visste at det var berg oppi der, og så for vi dit vi da, og sto der litt av stund.
Og så kom han Hans P. Lund, Hans Lund på motorsykkel ned til oss. Eller ned til gården da, der gården var da. Og så ble vi med dem tilbake opp til Lund. Og da kom det politi og militær, og det ble organisert litt sånn derfra da. Meldingen gikk ut på at det var en gård som var sokket ned, ble det sagt. Hva det betyr, det fikk jeg ikke noe nærmere forklaring på. Men jeg så noe for meg at det måtte være en form for ras da, i forbindelse med et gård. Og som sagt så hadde vi ikke noe innstilt på det før, at det kunne skje noe sånt. Så mens jeg da hivet på meg klærne, så var jeg kona ringe til bestyren på det da kalte for innkjøpslaget. Og be han stille opp på butikken og levere ut lys og tøg, for jeg så for meg at det kunne bli brukt for. Så når vi kjørte inn til Skjeltamarka, så var det jo helt mørkt. Strømmen har vel gått også, da. Men det var litt trist selvfølgelig. Det var bråkende lyder av skog da, som brakk, og hester som knegget. Og i hele tatt en sånn dyster stemning over bygda der. Og vi kjørte da innover til husbyen, som var oppgitt for å være nærheten. Og det var jo klart da at det var folk med der ute som ropa. Så var det også kommet en gjeng fra Værnes da, og de har med seg et lysaggregat, husker jeg på. Og jeg fikk da med de karrene ned til bredden der for å kunne skaffe lys og oversikt. Men når vi kom ned der så møtte vi jo det her leirsupa, og det var ingen sted så stille opp det her lysaggregatet, så det var mislykket. Vi fikk ikke noe lys utover raset, så det var bare rop og, som vi kunne orientere oss etter. Hadde du da noen formening om hvor mange mennesker som kunne være ute i raset? Nei, det visste vi ingenting om. Men det var jo ikke noen sånn kommandoledelse fra min side, det var ikke det. For her fløt det noen mennesker ute i raset, og alle sammen uten noen beskjed gjorde hva de kunne for å få tak i de folka der. Det var det det gikk på. Og vi var jo nysgjerrige da, så vi skulle måtte noen der å se lenger ned da. Og da for vi nedover ned til Reinås der da, og over til, den som er kjent da, over til Fristad. Og da kom dit da, så holdt han på og redda det der toa i bilen. Han Harald Hoven og Petter Hoven. De la ut stagoa, aldri så langt bortover, og så hadde de tøg som de bått på dem, og så for å sikre dem altså da. For det var jo egentlig veldig farlig da, hvis de kom til det stågående, og de ble redda i land der. Vi så det vi da. Hvor lang strekning trodde du der Berg ifra der de for ut i og til at de ble redda? Jeg vet ikke. Kanskje en par kilometer, vil jeg tro. Kanskje, ja. Ja. Og etterpå da, så for vi hjem igjen da, og da for vi en stor omvei rundt omkring her. For da begynte vi bare redda, forstod vi hva faen det var altså. Og kom tilbake hit. Og da for vi, da han Harald Hagen akkurat kom hjem til gården. Og da fikk vi høre at han Arne og Reidun og Johanne var redda. De har jo fyret enda litt lenger ned. Men de sette noe ut stokker, men de måtte ta inn dem, for de lærte jo bare resten av dem da. Og det var noe på høy tid da, når de ble utlagt siste gangen også. Så at om vi gikk på sommerstokker i landet, det kan ikke jeg svare på. Har raset stoppet på en måte da? Stilt var det ikke helt, nei. For det flyttet seg etter, i hvert fall en terva vi stod på, flyttet seg etter de begynte å la ut siste dagen. Og så hadde de seg veldig mye tøg. Så at om det var for, kanskje for å knytte oss da, eller for, det var mulig for å knytte opp stokkene. For stokkene var sikkert for kort da. Så det var noe tøg med, men akkurat med meg, det vet jeg ikke om vi er ferdig med, nei. Ga det etter når du gikk i land? Ja, det gjorde jeg. Stokkene ga under i hvert fall når jeg gikk. Hva det var når de andre gikk, det vet jeg ikke, men det kjentes noe i hvert fall. Men de kom imot utover da, de som redde alt da. Og de måtte holde ikke oss da, for stokkene vi hadde noe for. Jeg husker at det kom en utover og hjelpte meg på landet, ja. Det husker jeg. Men nå etter, hva som skjedde etterpå igjen, det husker jeg ikke. Du var 16 år, og hva slags tilstand var du i når du ble tatt i land her da?
Nei, jeg kan ikke huske på at det var noe. Det var vel bra det. Jeg var ikke skadet med noen ting, jeg. Nei. Men var du ikke redd underveis da? Jo, det var jeg sikkert, ja. Jeg kommer jo at jeg ville gå på land. På gå til Terva på land, ja, det husker jeg. Så redd var jeg sikkert, ja. Vi var jo alle tre igjen, vi samlet dere. Men jeg tenkte vel mye på gutten på turen jeg har regnet med. Den 2 år gamle Alf Magnar lå i samme senga som mora da raset gikk. Begge ble slengt ut av huset, og i kaoset etterpå forsvant de for hverandre. Men vi ble jo orientert selvfølgelig gjennom folk og orienterte. Vi var vel over selv også, da omsider, tilbake igjen til husbysiden og fikk klart at det manglet en guttunge da. Kom over ras. Der så lå det jo rester av hus der, og som lå mer og mindre hele og knuste der ute i raset. Og jeg ble da, fikk en seletøy på meg og ble heist ned i taug, ned på de der husrestene, og der krøp jeg omkring da og lette for å mulig å finne den gutten som vi saknet da. Men det gjorde jeg nå ikke. Og ble heist tilbake igjen, og rasmassen var jo vanskelig å ha med å gjøre på den. I starten så er den jo, alle sånne leirras er bløte til å begynne med, og stivner litt om sen, så enda var det ikke mulig å gå på den leirmassen. Jeg måtte krype omkring på de husrestene som var der. Bygdefolket fortsatte leitinga etter toåringen. Det var svært vanskelig å ta seg fram i leirsluppa. Da var det bare bløte leire, for Roelva rann utover hen, og frigårdsbeggis var dem imot også. Så det var nesten ikke råd å komme fram hen. Vi måtte nå bruke noen breie hoppsky da, som vi for på leiren og prøve å komme seg fram med de. Gikk du på ski utover leire? Vi gikk på ski utover leire, og så kvila vi på noen tue nå en gang, for det var bløtt bortover hen. Men det var ikke uten risiko det eller? Nei, det var en sjanse å ta, da, men vi måtte nå prøve noe for å komme fram og se om vi fant gutten. Ja. Og omsider så fikk du øye på ham? Ja, etter en 3-4 timer leting så jeg silhuetten ta om bort på leira der vi står nå. Så var det bare å peile inn den og så gå rett over den, og så krøyte den til og så ta den med seg, for den kan ikke stå opp, for da såkk vi ned. Hvordan var det å komme seg over på det tørre igjen da? Ja, jeg fikk hjelp til en annen enn som jeg ropet på da. For å komme oss og sende litt i mellom oss for å være så bløtt. For fotene og tøng på ski om så måtte vi hjelpe oss litt. Var det en lettelse for dere som lette at det ble et resultat? Det var lettelse, ja. Det gikk rett og slett signal over hele veien. Det at vi har finnet i gutten, så det var sterkt følelse av det. Hadde ferdig alle de årene etterpå? Nei, men jeg glemmer ikke noen gang, nei. Det gjør jeg ikke. Men det var da vel naturkatastrofe som tredde inn unkraftig. Du mistet jo gutten, og det hele tatt. Hvordan har det gått å komme igjennom det? Jo da, det er jo gått bra. Det ble veldig artig at de ble finne i. Det betyr mye det? Ja, for det har ikke vært artig til 4 år i Ramadalen hvis ikke de ble finne i. Det har veldig mye å si. Nå har de grav å gå til.
Han, Alf Magna, han omkom denne natta, men er det egentlig et under at det ikke gikk flere liv? Ja, det må han si at det er et under, ja. Det er veldig stort under. For det er tilfelligheter som gjorde at det berget som det gjorde det, ja. Det må han si. Rasgropa er dørska igjen, og det gror det grønt og fint over raset, men... Tror du at redselsnatta på en måte vil ha sett seg fast i sinnet til folk? Ja, vi som opplevde det så. Det gjør det nok, det er ingen som glemmer jo de, nei. Selv ungene var ganske små, så kjenner de høye. Det var noe litt trassig fra byen min når det var regn og styggvær, ja. Det satt de lenge. Ja. Reagerer du på regn? Ja, jeg gjorde det, ja, men kanskje liker nå. Men det er til gangs, det var veldig mye regn hele den sommeren, vet du, og regnet fanget ut at kanskje var som utløste den kvelden, for det var den enda noe regnet den kvelden da. Mm. For når han kom på en gruslasse, så kommer det også skjeld ned da. Så senere så er jeg ikke noe sånn, så er jeg glad til å regne inn, nei. Men det begynner å gi seg noe, kanskje. Og så stod det kriseteam klart når de kom på land. Ja, det så ikke så mye til det vi, men vi fikk noe hjelp i hvert fall. Det var noe greit, det. Vi ble noe godt mottatt når vi kom opp i husbyen da. Hva for tilstand var de herrene som var tatt av raset? Nei, de var noe tilsynelatende i bra form da, men de var noe i sjokk. Og de var lortet og frisyn. Men de fikk noe klær av og fikk varme seg, så det gikk da bra. Såles, den kvelden. Hva for syn var det som møtte dere når dagslyset kom? Nei, det er ubeskrivelig det. Vi har jo en djup dal, men han var jo full. Det var en grå leirmasse som var fylla hele dalen. Helt ubeskrivelig, hvis det så ut. Og da så vi nå for oss at det ville bli en invasjon, blant annet av nysgjerrige folk da. Og situasjonen var jo ikke kjent. Vi visste jo ikke hvor mye det her raset kunne utføre av nye ras og sånn. Mm. Så da måtte vi ut med plakater der, hvor vi ba folk holde seg unna. Ja. Men det tog jo folk ikke noe hensyn til når dagen kom. Da var det jo som vi får... Så for oss da en invasjon av nysgjerrige, helt ifra Trondheim og omheng. Det er sitoi det også da. Så det var fullt den helgen og flere helger. Med biler og folk og for helst altså. Vi har revnet noen er gale og vi måtte nå sette inn kyen til meg og lese at litt der jo, for vi visste nå ikke det var noe fremme ut alt opp. Så det var litt rart da, det var det. Sett etterpå, Rolf Moe, hvordan vurderer du det redningsarbeidet som ble utført om natta av vanlige bygdefolk? Det synes jeg var ordentlig. Jeg tror ikke det kunne ha vært gjort noe mer enn det som ble gjort, slik som situasjonen var. Og folk gikk inn for å redde folk der, slik som det ville gjort i hvilken som helst annen farlig situasjon. Men ufarlig var det jo ikke, da. For tankene kommer altså, hvis du virkelig har fritid og
og kanskje kan tenke, da kan jeg komme. Men alt måned du har noe å holde på med, så går det bra. Kan vi si at de har kommet over hendelser på en måte? Ja, det vil jeg si. Lagt det bak dere? Ja, det vil jeg si.